Aziz qarindoshlar, bugungi sorunimizning taqimi canlı bo'lish uchun Norvegiya Uyg'ur san'at o'migining talab qilishi bilan Kishi balet maktabidagi o'quvchilarimiz bugungi sorunimizga bir numar kelibdi. Nuruz är en traditionell fest for oss alle. Men festen i dag er også for de norske vennene. Elevene fra ballettskolen i Ski har brakt med seg en gave til oss. Nå er jeg veldig spent på hva denne gaven er. Vær så god, scenen er deres.
første ungdomsvenn, og lyster du dansen og trøra. Mine jomfruguster, ei vise kvinner, hva lyster du lyster at trøra. Tusen takk til disse unge artistene fra ballettskolen i Ski, og til deres lærer Karina. Det var fantastisk. Takk skal dere ha.